forbi. Så nå kan vi vel si at sånt nå sikkert bare skjer i eventyr. Da jeg var bare 4-5 år, jeg lekte ofte i naboens gård. Men det jeg likte best, og det som gledet mest, det var å komme hjem og høre eventyr. Tusser og nisser og troll i jord, det var min verden i hele min barndomstid. Årene gikk, jeg ble stor i fjor. Da syns jeg endelig jeg var blitt frank og fri. Verden en dag, en verden full av juks og bedrag. Der fikk jeg sannelig se at litt av hvert kan skje, men heldigvis har enden god i eventyr. Tusser og nisser og troll i jord, det var min verden i hele min barndomstid. Årene gikk, jeg ble stor i fjor. Da syns jeg endelig jeg var blitt frank og fri. Så dro jeg ut i verden en dag, en verden full av juks og bedrag. Der fikk jeg sannelig se at litt av hvert kan skje, men heldigvis er enden god i eventyr. Troll i jord var min verden i hele min barndomstid. Årene gikk, jeg ble stor i fjor. Da syns jeg endelig jeg var blitt frank og fri. Så dro jeg ut i verden en dag, en verden full av juks og bedrag. Der fikk jeg sannelig se at litt av hvert kan skje, men heldigvis er enden eventyr.